Jeg heter Ylva, jeg 15 år, og jeg kommer fra Kvænangen. Jeg har valgt å gå naturbruk fordi jeg liker å være ute i naturen og arbeide praksis, og så kan jeg se for meg en jobb innen fiskeri. Ja, det jeg liker med å gå naturbruk er at vi mye ute, og så får vi arbeide mye praksis. Og så liker jeg at det veldig mange fine jobbmuligheter i ettertid og etterutdanning. Og, ja. Det et stort og bredt yrke. Jeg har ikke bestemt meg helt enda hva jeg skal bli, men dette yrket gir meg mange valgmuligheter.